Velkommen. Vi skal i denne filmen se på formelen for summen av en geometrisk tallrekke. En geometrisk tallrekke er jo slik at vi ganger hvert ledd med en faktor k. Så hvis vi da tar for eksempel tallrekken 20 pluss 40 pluss 80 pluss 160, og så videre, så ser vi at hvert ledd her er to ganget med det foregående leddet. Og vi hadde også en formel som ga oss verdien av ledd n i en geometrisk tallfølge. Den gjelder jo også her. Da tok vi verdien av det første leddet, så ganget vi med k, det var kvotienten, opphøyd i n minus 1. Denne kvotienten, den fikk man hvis man tok et ledd, kan ta et hvilket som helst ledd, for eksempel 80, og delte på leddet før, i dette tilfellet 40, og da får vi at k er lik 2. Så hvis man tar a i n-te og dele på a i n minus 1, så vil man da få denne kvotienten. La oss nå se på en metode for å finne ut summen av en geometrisk rekke. La oss først sette opp et eksempel hvor vi tenker oss at vi skal finne summen av de fem første leddene, og så ser vi om vi greier å generalisere det til å gjelde n ledd. Og da vet vi at summen er jo a1 pluss a2 pluss a3 pluss a4 pluss a5. En helt standard geometrisk tallrekke. Vi skal nå erstatte hvert av disse ledda med den formelen vi har for å beregne hvert enkelt ledd, slik at denne tallrekka da blir seende slik ut. Da får vi A1, den er jo som den er. A2, den skal nå byttes ut med formelen, og da får vi at A2 skrives som A1 ganget med K, opphøyd i n minus 1. Men her er jo n2, det er det andre leddet, så da blir det k i første. Det tredje leddet erstattes med a1 ganget med k i andre. N minus 1 er jo 2, det er sånn. Det fjerde leddet blir a1 ganget med k i tredje, og det siste leddet blir a1 ganget med og i fjerde. Vi tar så og så setter felles faktor på utsiden, slik at vi da får A1 ganget med, da skal jeg bare bruke en annen farge, slik at vi ser det litt senere ut i regningen, 1 pluss K pluss K i annen, pluss k i tredje, pluss k i fjerde, slik. Da ser vi at det er de samme, men jeg har satt faktoren a1 på utsiden. Det neste vi skal gjøre er å ta det uttrykket her, og så ganger vi bare inn med k på begge sider. Og grunnen til det, det skal vi straks se. Resultatet blir da A1, og da skriver jeg dette med rødt, og ganger jeg da inn med en ekstra K, så får vi da K pluss K i andre pluss K i tredje pluss K i fjerde pluss K i femte, slik. Grunnen til at jeg gjør det her nå er fordi vi nå skal se på differansen
mellom k ganget med summen av de fem første ledda, og bare summen av de fem første ledda. Hva gjør vi det? Så ser vi at vi tar dette uttrykket her, minus dette uttrykket her. Og da setter vi først A1 på, som felles faktor på utsiden. Og så skriver vi opp med rødt her. K ganget med, unnskyld, ikke ganget med en, pluss K i annen, pluss K i tredje, pluss K i fjerde, pluss K i femte. Og så skal vi trekke fra A1. Og så da 1 pluss K pluss K i andre pluss K i tredje pluss K i fjerde. Slik. Vi forenkler videre. Vi har at K ganget med S5 minus S5. Det vil da være, igjen setter vi A1 felles på utsida. Og så kommer det som er, gjør dette hele litt enklere. Fordi nå skal vi ta K pluss K i andre pluss K i tredje pluss K i fjerde pluss K i femte. Og så skal vi trekke fra det andre, og da får vi minus 1, og da forplanter jo minus tegnet seg innover, minus K i andre, minus K i tredje, minus K i fjerde, slik. Og da kan vi begynne å rydde opp, for da, nå ser vi at veldig mange av disse ledda her, de kansellerer hverandre. For eksempel K minus K. K i andre minus K i andre. K i tredje minus K i tredje. K i fjerde minus K i fjerde. Så vi sitter faktisk igjen kun med minus 1 og K i femte. Så alt dette her, det kan skrives som A1 ganget med K i femte minus 1. Og det er et litt ryddigere uttrykk. Vi skriver opp en gang til. K S5 minus S5 er lik, ja, A1. Jeg kan jo gange ut. K i femte minus A1. Og her kan vi også sette felles faktor på utsida. S5 ganget med K minus 1 er lik A1 ganget med K i femte minus A1. Og husk, vi skal fram til en formel som viser oss hva summen av de fem første ledda er. Og da deler jeg på K minus 1 på begge sider. K minus 1, slik på begge sider. Og da sitter jeg igjen med følgende uttrykk, at summen av de fem første ledda i en geometrisk tallrekke kan skrives som A1 ganget med K i femte minus A1 delt på K minus 1. Legg merke til at i nevneren her sånn, så må ikke K være lik 1, for da får vi 0 i nevner, og da blir det bare tull. Og
Dette her gjelder jo for en tallrekke med fem ledd, men dette kan vises da for alle geometriske tallrekker, og vi får da en generell formel som ser ut som følger. Da setter jeg bare A1 sånn alene, det er litt smak og behag. K opphøyd i nt minus 1 delt på K minus 1. Og her har vi formelen for å beregne summen av de n første leddene i en geometrisk rekke. Og vi må her forutsette at K, kvotienten, er ulik 1 på denne måten her. Hvis K er 1, så er summen av de n første ledda lik n ganget med det første ledd. Det kan jo være greit å ha med seg sånn på tampen.